ytringsfriheten kan misbrukes, ytringsfriheten har grenser, og det kunne vært interessant med en diskusjon av disse grensene. Det leverer ikke Solstad noen bidrag til. Solstad leverer en sår følelse, og da vil jeg levere en sår følelse. I motsetning til ytringsfriheten, som faktisk ikke engang har den status den fortjener, så har norske skjønnlitterære forfattere fått alt for høy status. De settes på piedestaller, de opptar medieplass, noe aldeles enormt, og sitter i bokbad og det ene med det andre. Og der sitter de til fortrengsel for saklitteratur, for faglitteratur, av enormt mye større betydning enn det skjønnlitterære forfattere presterer. Det er faktisk et problem i forhold til hvordan ytringsfriheten brukes. Og jeg behøver ikke å bruke 5 minutter på å oppfordre Dag Solstad til å ta mindre plass til fordel for saklitteratur, sakprosa. Faglitterære forfattere bør inviteres i bokbad, få sine bøker anmeldt, stort oppslått og diskutert i norsk presse. Faglitterære forfattere burde bli feterte samfunnsdebattanter, ikke skjønnlitterære, unnskyld uttrykket, noksakter, som ikke har noe å si når det faktisk kommer til stykket. Du tar jo ytringsfriheten som en selvfølge, Solstad, så du lar deg vel ikke skremme av det her? Hva er det jeg har gjort feil? For noe feil har jeg åpenbart gjort siden de hisser seg så voldsomt opp. Jeg kunne begynt min artikkel med å forsikre om at jeg, det tross for min fortid, nå etter 40 år som forfatter, har innsett at ytringsfriheten er en umistelig verdi. Jeg kunne jo godt ha nevnt for eksempel at i mitt bibliotek for eksempel, så har to av mine virkelig store favoritter, de har forsvunnet. Som for eksempel da Mandelstam og Bruno Schulz. De ble borte i fangleirer. Alt dette kunne gjort, og det hadde gått veldig bra. Og så kunne jeg kjørt på med at nå, men, ytringsfrihet har også en annen side. Og så kunne jeg bare fortalt en annen side. Så kunne jeg kjørt rett og inn på Gule og Kokkvold i studio, og ikke en kjeft ville ha reagert. Og så kunne jeg fortsatt med Kokkvolds heroiske kamp mot Se og Hør, eller for Se og Hør. Og så kunne jeg da tatt en lille, eller vært litt usikker på hvorvidt jeg kunne nok gått det også ved at jeg var litt, stilt meg litt kritisk til at Stortinget gjenstemmer, jeg vet at paragrafen om forbud mot å brenne utlandske flagg. Det er jeg litt usikker på, men jeg tror den skulle gått. Jeg snakker ikke om medier uten å si at ingen behøver kritikk så mye, så ofte og så sterkt som pressen. Dette er et spørsmål om hvem skal overvåke overvåkerne, og det kan bare et kritisk publikum, Solstad eller andre. Og derfor har jeg også tatt initiativet til det eneste pliktpunktet i Vær varsom-plakaten, der det nå står at det er pressens plikt å sette et kritisk søkelys på hvordan mediene selv fyller sin samfunnsrolle. Så bruker Solstad til dels harde ord om meg. Det synes jeg også er alldeles utmerket, selv om jeg synes det er litt urettferdig at jeg blir både utropt som en slags fjerde statsmakt og som forsvarer av Se og Hør. Jeg har antakelig mer enn noe menneske i dette landet bidratt å felle Se og Hør flest ganger. Ja, bare 2 ganger har jeg forsvart Se og Hør. Ikke på et presseetisk, og på et presseetisk i det ene tilfellet, Men det er alt dette bryllupsbildet. Men det er noe som, jeg vil ikke si opprører meg, for det skal veldig mye til, men som opprører meg litt det, med dette essayet. Det er når Solstad bagatelliserer, latterliggjør mennesker som lever under med dødstrusler over seg. Og hevder
Riktig nok så sier han at på en lur måte så ironiserer han, men han ironiserer i hvert fall og mener at vi utnytter, vi som var i studio den gangen, det faktum at vi var drapstruet. Ebjørn Selbekk har snakket ganske diskret om, om drapstruslene, men han har mottatt i hvert fall over 1000 generelle, du skal brenne i helvete. Han har fått 50 direkte drapstrusler. Jeg minimaliserte også drapstruslene mot meg. Jeg sa at jeg velger å ta dette som ytringer inntil det motsatte blir bevist. Jeg har sagt at det er greit å dø, men ikke for en misforståelse, hvilket det har vært i mitt tilfelle. Det har vært store plakater og bilder av meg i Sanaa i Jemen, i Khartoum i Sudan, i Damaskus i Syria, i Kairo i Egypt, i Tripoli i Libya, på Gaza. Og det er spredd bilder av meg med grisetryne og griseører til i hvert fall millioner av muslimer, der det står at det er en forbrytelse å drepe en kattunge. Det er en forbrytelse for enhver muslim å drepe en kattunge, selv om kattungen skulle være amerikansk, men det er en plikt å drepe en fiende av islam. Det betyr at min frihet i hvert fall er begrenset. Jeg har ikke mottatt i denne omgang noe ubehag fra norske muslimer, men jeg har fått klar beskjed, ikke fra PST, men fra muslimer i forskjellige land, om at jeg ikke bør reise til en god del land. Det er ganske utrivelig. Så på grunnlag av det, hvis jeg hadde brukt samme språk som Solstad, så kunne jeg ha sagt at Solstad er en liten dritt. Men jeg bruker ikke slike ord. Og jeg tror ikke Dag Solstad er en liten dritt. Er det likegyldig for deg at det snart ikke er en hovedstad i Europa hvor ikke gallerier har måttet fjerne kunstverk av frykt for reaksjoner fra islamister? Er det likegyldig at i hvert fall 3 kalkmalerier fra middelalderen har måttet blitt dekket til av samme grunn? At en Mozart-opera må tas av plakaten, at et Voltaire-stykke er avlyst, at pave Benedikt, er det den 16., jeg husker ikke, blir truet på livet fordi han i en akademisk forsamling har sitert en bysantinsk keiser fra det 15. århundre, at en nederlandsk filmskaper er drept på åpen gate, at en nederlandsk politiker nå lever i en atomsikret kjeller fordi han har laget en film. Og filmen er håpløs, jeg har sett den, jeg snakker om Gert Wilders. Og stiller du spørsmålet til meg om ytringsfriheten er hellig, så svarer jeg ja. Altså jeg vil begynne med hva det er som er på en måte ytringsfrihetens begrunnelse. Det er at den er en metode for at samfunnet politisk og vitenskapelig skal komme fram til gode beslutninger og god politikk. Fordi at undertrykking av oppfatninger, hemmeligholdelse av vitenskapelige data på grunn av en dogmetro eller som er dominerende holdningen i samfunnet, det viser seg å være veien til undergangen, i den forstand at samfunnet ikke er i stand til på en måte å komme fram til det som er gode beslutninger, og for så vidt komme fram til et godt samfunn.